Da får de et opptak av det som er tenkt som undervisninga i morgen, eller i dag, eller når de kikker det, altså onsdag 10. mars. Og det går på datamodellering, altså kapittel 10 i bok 2, og de der to pdf-ene som ligger under moduler på Canvas. Og da skal vi se på datamodellering, som sagt, og det er en prosess som går ut på å avbilde en del av virkeligheten for å utvikle en database. Og for å klare å beskrive forskjellige perspektiv, så trengs det flere modeller. Og i boka så er det beskrevet tre forskjellige. Det er prosessmodell, datamodell og databehandlingsmodell. Prosessmodellen går vi ikke så veldig inn på. Jeg skal bare si litt hva det er. Og det er heller ikke pensum. Det kalles også en dataflytmodell, og den viser hvilke data som går inn i en prosess, hvilke data som kommer ut av en prosess, og hvordan data behandles i selve prosessen. En prosess er da forskjellige handlinger som utføres for å håndtere en oppgave, sånn generelt. En prosessmodell skal være enkel å forstå, og det er et godt grunnlag for å kommunisere problem mellom bruker og systemutvikler, for eksempel hvordan et problem skal løses. Datamodell, det er en modell for systemutviklere og dem som vedlikeholder databasen. Og formålet med datamodellen er å representere data mest mulig hensiktsmessig i den databasen som inngår i informasjonssystemet til organisasjonen. Og en databehandlingsmodell, det er noe som utvikles for at systemutviklerne skal få oversikt over de operasjonene som brukerne av databasen og de som vedlikeholderen har behov for. I boka så er databasen beskrevet som en samling data som er organisert og integrert for å tjene ett eller flere formål. Den bør altså være organisert sånn at den kan brukes av flere personer til flere formål. Og når man har en database, må man ha et system for å håndtere den. Og det er et såkalt database management system. Og et slikt system er en samling program som brukes til å opprette, vedlikehold, søke i, oppdatere og beskytte databasen. Og det håndteringssystemet ligger mellom, altså her, mellom operativsystemet og brukeren, som vist i den figuren der. Når det opprettes en database, så trengs det en beskrivelse av hvilke data den skal inneholde, og forbindelsen mellom dem. Data må også få navn, sånn at de kan håndteres, og for at det skal gi mening. En slik beskrivelse kalles for et skjema. Og måten du som bruker ser beskrivelsen i form av tabelloverskrifter, mens den som bygger databasen legger inn beskrivelsen ved hjelp av et datadefinisjonsspråk. Og det språket bruker vi via brukergrensesnittet som vi kjenner til fra Access. Og hva er så en datamodell? Jo, det er en måte å avbilde hvordan data representeres, lagres og håndteres på PC-en. En sånn modell har tre komponent. Det er datastrukturen, som er den logiske ordningen av data, sånn som det ønskes at brukeren skal oppfatte dem, og vi kjenner det som lister og tabeller. Vi har operasjoner, som er handlingene vi kan gjøre, for eksempel vi kan legge inn data, endre dem og hente dem ut. Det å hente ut data, det er blant annet det å kopiere data over fra databasen til et dokument. Og det siste er integritetsreglene. Det er dem som definerer de lovlige verdiene som dataen i databasen kan ha. For eksempel at en primærnøkkel ikke kan inneholde nullverdi, navn kun kan inneholde bokstaver, eller at et antall kun kan være positive tall. Og de lovlige verdiene kalles for domene. For eksempel så kan et domene være at antall obligatoriske øvinger i et fag må være et positivt tall som er mindre enn eller lik totalt antall øvinger i det faget. Og begrepet nullverdi brukes for en ukjent verdi,
selv om verdien kan bli kjent senere. For eksempel, om det legger inn en ny kunde og du ikke vet adresse eller telefonnummer, så vil det være en nullverdi frem til vi får den informasjonen legt inn. Altså feltet er blankt. Nullverdi er ikke det samme som tallet null. En relasjon i en sammenheng her oppfattes som for eksempel en tabell, altså en datastruktur. Og en relasjon har et navn, representerer en entitetstype, og en entitetstype er en type objekt som vi ønsker å lagre data om, for eksempel kundevare, ansatt og så videre. En relasjon består av to deler, en overskrift og en kropp. Og overskriften beskriver egenskapene, og kroppen består av verdiene som beskriver entiteten. For eksempel selve navnet på kunden. Og kroppen består av rader og kolonner, der radene er entiteten og kolonnene er egenskapene. For eksempel så kan egenskapene til entiteten kunde være navn, telefon og adresse. Og for at dere skal bli litt forvirret, så brukes ordet relasjon i to sammenhenger i det faget her. Både for datastrukturen, altså tabellene, og koblingene mellom dem som vi kjenner som relasjoner fra Access. Vi snakker fortsatt om relasjoner som tabeller, og de tabellene har fire egenskaper. Det første er at attributtene ikke har noen bestemt ordning, altså at rekkefølgene på dem kan endres. Det går naturlig over i nummer to, som er at rekkefølgene ikke har betydning. Det gir fleksibilitet når vi skal søke i en database, og det betyr også at vi ikke nødvendigvis får dataen presentert i den rekkefølgen som vi har lagt dem inn. Og de to første egenskapene her er ikke helt sammensvarende med at vi ser på relasjonene som tabell, men nær en abstrakt struktur. Når noe er en tabell, så gir det jo en forventning om at dataen er strukturert i rader og kolonner i en bestemt rekkefølge. Men tabell er bare en måte å representere en sånn struktur på. Den tredje egenskapen er at to entiteter ikke kan ha samme verdi for alle egenskaper. Altså så skal hver entitet kun identifiseres av en eller en kombinasjon av flere egenskaper, for eksempel primærnøkkel. Den fjerde er at gjentagende grupper ikke tillatt. Det er da data som forekommer flere ganger for en entitet. For eksempel så kan en kunde ha flere telefonnummer, og vi kan da ikke skrive begge telefonnummerne i samme kolonne. Da må vi for eksempel ha to kolonner, en for privattelefon og en for jobbtelefon, for eksempel. Som nevnt i egenskap 3, så skal en entitet identifiseres entydig. Og når et attributt eller et sett med attributter entydig identifiserer en entitet, har vi en kandidatnøkkel. Og av kandidatnøkkel så har vi først primærnøkkel. Det er den ene som alene kan identifisere identiteten. Men trenger vi flere for å identifisere, så får vi sammensatt primærnøkkel. Og de som er igjen da, er alternativnøklene. Når det kommer til primærnøkkel, så kan den ikke inneholde nullverdi. Altså for eksempel hvis primærnøkkelen er kundenummer, så kan ingen stå tom. Og det der kalles en entitetintegritet. Så har vi fremmednøkkel. Det er en attributt som inneholder primærnøkkel fra en annen relasjon. Den brukes når vi kobler relasjonene, altså tabellene i Access sammen. Og sammen med fremmednøkkel så kommer referanseintegritet, og det går ut på at verdien vi setter i fremmednøkkel må eksistere som primærnøkkel i en annen relasjon. For eksempel så kan vi ikke legge inn et varenummer i en ordretabell uten at akkurat det varenummer eksisterer som primærnøkkel i tabellen med oversikt over varene. Så har vi operasjoner på relasjoner, og det er en måte å velge hva som skal vises i for eksempel en spørring. Der har vi seleksjon, og der velges en eller flere entiteter basert på kriterier som vi spesifiserer. For eksempel her så ønsker vi oversikt over alle varer som er småbaks. Da har vi utført en seleksjon. Videre har vi projeksjon,
det när vi bara önskar ta med vissa attribut, för exempel, så är vi här kun intresserade i navnet och prisen på den här småbanksten. Då kutter vi ut varenummer, uppskrift och varegruppe. Och stort sett så utför vi både selektion och projektion i spöring. Så har vi join eller flatting. Och det är en operation som knyter samman två tabeller med felles attributa. Och resultatet blir då en relation eller tabell som har alla egenskaperna till den tabellen som flyttas. Eller flattes. Vi kan då få en tabell som innehåller allt från både varetabellen och för exempel orderlinjetabellen som består av ordernummer, varenummer, beställt antal och levererat antal. Och därefter utför vi en projektion, alltså väljer vilka som ska visas och kommer fram till den här som innehåller navn och pris från varetabellen och beställt och levererat antal från orderlinjen. Så ska vi gå lite djupare in på det med datamodeller. I tillägg till det som blev nämnt tidigare så ska en datatabell representera en hensiktsmässig lagring av data så att man undgår att något blir lagrat flera platser. För exempel så bör inte navn och adresser på kunder lagras mer än ett sted, för då blir det mer arbete med att uppdatera de upplysningarna om du skulle uppdatera dem i flera tabeller. Och boka beskriver två hjälpmedel för att dokumentera en datatabell. Det är entitetrelationsdiagram eller ER-diagram. Och tabelldefinition. Vi ska först se på ER-diagram. Och den brukas i datamodellering till att tegna upp entitetstyperna och koblingen mellan dem. Och måten de tegnas upp på avgör hur man ska realisera den modellen i en database. Och det är tre förhåll att ta hänsyn till när det kommer till ER-diagram. Och det är entitetstypen, koblingen mellan dem och vilken type koppling det är. En entitet, det är något som existerar och som vi önskar att ha data om. För exempel en person eller en händelse. Och en entitetstyp är en samling entiteter med samma typ av egenskaper, alltså en generisk beskrivelse eller definition av en entitet. Och en slik entitetstyp representeras av ett rektangel som innehåller navnet på typen. Det må vara entydig och det må tillfredsställa vissa krav. Det må vara mer än en förekomst. Det är ju inte vits att laga en tabell med kun en bil. Var förekomst må identifieras entydig. För exempel, var bil må ha något unikt som identifierar den. För exempel registreringsnummer. Det må vara behov för att lagra data om den typen. Och det må finnas data att lagra. Alla entiteter har egenskaper som beskriver dem och en slik egenskap är målbar. Det vill säga att alla egenskaper har värdier knyttet till sig. Och de värdierna kan vara både tal och text som pris eller navn på en vare. Det är prisen är tal och navnet är text. Och en entitetstype kan inte existera isolerat, alltså för sig själv, men den har kopplingar till andra entitetstyper. Och en slik koppling anges med en linje och den linjen här är märkad med navn. Där den är kopplad och den ska ha navn i bägge riktningar. Och vi ska gå lite närmare in på hur man läser det där. Då kommer vi in på kardinalitet och det är det som anger hur många entiteter en entitet i en entitetstype kan knyttas till i en annan entitetstype. Och den första är en till en. Och det är visst en entitet i den ena kan knyttas upp till kun en i den andra. Och en i den andra typen kun kan knyttas upp till en i den första. För exempel i figuren här så kan en ansatt kun disponera en bil. En bil kan kun disponeras av en ansatt. Vidare har vi den vi känner till för access som är en till många. Och det är viss en entitet i en entitetstype kan knyttas till flera entiteter i en annan type, men entiteten i andra än kun kan knyttas upp mot en i den första. Som här så kan en ansatt kun disponera en bil,
men en bil kan disponeres av mange ansatte. Og begrepet mange her, det betyr alt over en. Så hvis det snakker om to eller flere, så har vi mange. Og de kråkeføtterne her, som det kalles, altså på mange sider, de illustrerer at det fra hver rekke i biltabellen kan gå koblinger til flere ansatte. Og som vi ser her, så går det kobling fra Toyotaen til både ansatt 2 og ansatt 3. Så det blir som en sånn kråkefot som vist her. Så har vi mange etter mange. Og det er hvis entiteten i en type kan knyttes til flere i den andre, og entiteten i den andre også kan knyttes til flere i den første. Så her kan en ansatt disponere flere biler, og en bil kan disponeres av flere ansatte. Men ikke nok med om det skal være en eller mange. Det er også snakk om medlemskap, og om det skal være obligatorisk eller ikke obligatorisk tilknytning mellom de entitetene. Og logisk nok så betyr obligatorisk at en entitet alltid må være knyttet til en i en annen entitetstype. Og det markeres og plasseres som stilisert ettall eller en strek utenfor tegnet som angir kardinaliteten, altså en eller mange. Og ikke obligatorisk er hvis entiteten ikke trenger å være knyttet til en entitet i en annen type. Og det markeres og plasserer null på koblingen. Så figuren vår nå sier at en bil må disponeres av minst en ansatt, men kan disponeres av mange. Og en ansatt kan disponere en bil. Det der er ikke obligatorisk, det der er obligatorisk. Det der er fortsatt mange, og det der er fortsatt en. Og hvis vi da ser på den tabellen igjen, så ser vi at alle biler er disponert. Alle har en kobling ut fra seg. Og Toyotaen igjen har to. Men vi ser også at ansatt nummer 5 ikke disponerer en bil. Altså en ansatt kan disponere en bil. Og det kan jo være fordi at han ikke har førerkort. Når det kommer til å identifisere de koblingene her, så finnes det ingen faste regler. Men et kontekstdiagram kan være ikke et utgangspunkt. Det er ikke et pensum i faget, men det går ut på å identifisere hvor dataflyten går og mellom hvem. For eksempel når det kommer til varesalg, så har vi en oversikt med varer og en med kunder. Det logiske er jo at en kunde kan bestille ingen eller mange varer, og en type vare kan bestilles av ingen eller flere kunder. Likeen så mottar en kunde ingen eller mange varer, og en type vare kan leveres til ingen eller mange kunder. Og for å si på en lettere måte, så en kunde kan bestille flere varer, og en vare kan bestilles av flere kunder. Spørsmålet nå er om de koblingene er identifisert korrekt, og det er de for så vidt om man tenker logisk, men kan vi identifisere hver entitet entydig? Ja, altså kunden kan jo ha kundenummer, og en vare har varenummer. De er unike, men igjen ikke men. Hva hvis en kunde bestiller samme vare flere ganger? Da må vi for eksempel ha med en ordredato. Men de kan jo kanskje bestille noe flere ganger samme dag også, og da må vi inn med klokkeslett. I tillegg så nevnte jeg at primærnøkkel ikke kan ha blanke felt, så hva med de kundene som ikke bestiller noe, eller de varene som ikke er bestilt? Så det her er jo ikke helt korrekt allikevel, men det er et greit utgangspunkt. Det vi da må gjøre er å legge inn for eksempel vareordre og pakkeseddel. De her to kan være en og samme. Men i boka så hadde de jo delt den der i to. Og nå blir det lettere å identifisere, og vi får ingen tomme felt. Kunde- og varetabell har alle varer og alle kunder, og den informasjonen som trengs der. Videre vil kundenummerene til dem som bestiller, og varenummeret på det som er bestilt, blir nøklet i de tabellene imellom. Og nå går det over til å bruke ordet tabell. De er klar over det. Og det blir nøklet i tabellene som kobler de to sammen.
og koblingene kan leses på den måten her at en kunde kan bestille flere vareordre, og så den ikke obligatorisk. Men en vareordre må bestilles av en og bare en kunde, altså den obligatorisk. På den andre siden så kan en vare inngå i flere ordre, igjen ikke obligatorisk, men en vareordre må omfatte eller inneholde en vare, altså obligatorisk. Det gir jo ikke noe mening å ha en vareordre uten vare, eller uten noen som bestiller den. Og måten å lese det på blir likt for den pakkeseddelen. Så over til det andre hjelpemiddelet for å dokumentere en datatabell. Og tabelldefinisjoner utvider diagrammene som vi så tidligere, altså de boksene og koblingene. Diagrammene inneholder ikke egenskaper, men det gjør tabelldefinisjonen. Og de inneholder også opplysninger om nøklene. Og det heter tabelldefinisjon og ikke relasjonsdefinisjon, siden vi bruker ordet tabell når vi jobber med Access. Generelt så skrives tabelldefinisjon som det her, med navnet først, deretter primærnøkkel, eventuelt sammensatt primærnøkkel, så eventuelt en fremmednøkkel med stjerne før resten kommer. Og som et eksempel så kan det se sånn ut. Der har vi tabellbil med bilnummer som primærnøkkel, ansattnummer som fremmednøkkel og bilmodell som siste egenskap. Nå skal vi se på forskjellige definisjoner av hvordan de blir realisert i en database. Her har vi først en en-til-en-kobling, der begge sidene er obligatorisk. For eksempel så må en ansatt ha en bil, og en bil må bli disponert av en ansatt. Og her trenger vi kun en tabell for å vise fordelingen mellom bil og ansatte, siden alle må være koblet opp mot en. Hvis vi har en-til-en-kobling, der en av sidene ikke er obligatorisk, trengs to tabeller, og primærnøkkelen fra den ikke-obligatoriske tabellen, altså ansatt, for at en ansatt må ikke disponere en bil, da blir den ikke-obligatorisk. Så primærnøkkelen der må inngå som fremmednøkkelen i andre, og det kalles nøkkelvandring og gir oss mulighet til å flette de tabellene sammen. Og i det tilfellet her så må bilen disponeres av en ansatt, men en ansatt kan disponere en bil. Da må ansatt ha egen tabell, så at vi ikke får noen, tomme felt under ansattnummer på dem av ansatte som ikke disponerer en bil. Altså hvis vi skulle hatt det her i en tabell, så hadde vi fått to rader med tomme celler under bilnummer. Noe som ikke er tillatt når bilnummer er en primærnøkkel. For eksempel ansatt 3 og 5, så har det blitt tomt her, for de er ikke knyttet opp mot noen bil. Og vi ser også at ansattnummer er med som fremmednøkkel i biltabellen. Det lages også to tabeller om vi har en til mange kobling, der det er ikke obligatorisk på mange sider. I det tilfellet så må en bil disponeres av en ansatt, men en ansatt kan disponere flere biler. Til forskjell fra forrige slide, der en ansatt kun disponerer bare én bil. Og her ser vi at ansatt nummer to disponerer to biler, mens ansatt nummer fem fortsatt ikke disponerer noen bil. Så har vi en situasjon der det ikke er obligatorisk på noen av siden, altså en ansatt kan disponere en bil, og en bil kan disponeres av en ansatt. Og da er vi inne på det samme som med varer og kunder, at vi må ha en tabell imellom, altså en koblingstabell. Det er for å unngå tomme felt i primærnøkkelen. Og nå blir kun den verdien for biler som blir disponert, og ansatte som disponerer bil, med i den koblingstabellen. Den som ligger mellom her. Og den har også med primærnøkkelen fra de to tabellene inn som fremmednøkkel. Og den koblingstabellen må ha minst to kolonner for primærnøkkelen fra begge tabellene der. Og her ser vi at en bil, den andre Forden, og en ansatt nummer fem ikke er koblet til noe. Og de vil ha ført til tomme felt om vi har hatt kun en eller to tabeller.
Her har vi en situasjon der en bil må disponeres av en ansatt, men kan disponeres av flere. Altså den må disponeres av minst en. Må disponeres, men kan disponeres av flere. Og en ansatt kan disponere bil, men maks en. Da trenger vi også en koblingstabell i midten. Og her ser vi at Toyotaen disponeres av to ansatte, men ingen ansatte disponerer mer enn en bil. Og når det kommer til mange kobling, så trengs det alltid en koblingstabell, uavhengig om det er obligatorisk eller ikke obligatorisk. Så hvis en bil kan eller må disponeres av flere ansatte, og en ansatt kan eller må disponere flere biler, må vi ha en tabell mellom som viser hvem som er knyttet opp til hvem. Det finnes også flere typer koblinger, og alt dette står godt beskrevet i PDF-en om datamodellering. Så til slutt nå skal vi se på tre typer join, eller koblinger som vi har mellom tabeller. Og der har vi equi-join, som er det samme som punkt 1 i den der sammenføyningsegenskapen. Vi har left-outer-join, som er samme som punkt 2, og right-outer-join, som er samme som punkt 3. Og vi skal nå se på samme spørring med tre forskjellige koblingstyper. Først equi-join, som kombinerer alle poster som er identiske i nøklene i alle tabeller eller spørringer som inngår. Så hvis vi lager en spørring som vist her, der det står tabellvare med stjerne bak, sånn som det der, så vil jeg si at alle felt fra den tabellen tas med. Og for å få inn en så dobbeltklikker vi bare på stjerner i stedet for eksempel alle. Vi kjører den spørringen og får resultatet som vist. Det er alt fra begge tabellene er med, om de har varegruppenummer på begge sider. Og vi ser at varegruppenummer er med to ganger. Så har vi punkt 2 som er left outer join, der alle postene i venstre tabell, som her er tabellvaregruppe, i tillegg til postene fra høyre tabell, altså tabellvare, som har like verdier i den koblenøkkelen som er varegruppenummer. Venstre og høyre har ikke noe med hvordan tabellene er plassert, der vi jobber med spørringer, men hvem som er på ene siden og hvem som er på mange sider. Og vi får nå opp samme resultat som i stad, men vi får med to ekstra fra varegrupper som ikke er med i varenummer, nemlig 3 og 4. Så ser her så er ikke varegruppenummer 3 og 4 med i varetabellen. Den siste er right outer join, og den er det motsatte da, av left outer join. Så her blir alle verdiene fra høyre tabell, altså den varetabellen med, og de postene fra den venstre, altså varegruppe, som har like verdier i nøkkelen, altså varegruppenummer, varegruppenummeret som er nøkkelen her, som kobler dem sammen. Og i det tilfellet her så hadde ikke det valget noe for seg, for vi hadde ikke noe i varetabellen som ikke var med i varegruppetabellen. Og så en siste ting, og det som skjer om vi ikke har den koblingen her mellom tabellene i spørringen i det hele tatt. Og det at alle varenummer vil få en linje hver med hvert enkelt varegruppenummer. Og vi har 8 varenummer og 4 varegruppenummer, og da ender vi opp med 32 linjer. Og vi ser at det gir jo ikke mening. For nå har alle varene en linje med hvert varegruppenummer i den der venstre tabellen. Så vi ser at loff går som frossen småbakst, kodittovare, småbakst og brød. Og det gjør også skillingsbolle, det gjør også rugbrød. Og det her er grunnen til at den koblingen er viktig når dere lager spørringer. Det var det. Og da møtes vi klokka 10 i morgen, eller i dag. Spørsmål når dere ser det her. Og så jobber vi med innlevering 5. Det blir også på Zoom.